Denne har jo elektrisk start her. Han har dødmannsknapp. Og da må vi ta den nede først, og så oppe. Det er en sikkerhet, sånn at det ikke skal skje noe. Denne har jo tre gir, så hvilket gir han kjører på akkurat nå? Jeg tror det er første giret. Denne har jo reverse, og han har vendegir. Vendegiret, så tar du bare spaken enten fram eller tilbake, uten å velge gir. For å svinge med denne, så kan en jo enkelt bruke bremsene enten på høyre side eller venstre side. Så svinger den lettere uten å bruke makt. Denne går du gjerne for hurtigkobling på, og masse annet utstyr. Hvis du vil vite frakter på denne, så kan du bare legge den opp i kurven. Så legger du inn postnummeret, så beregner du frakter automatisk. Vi sender disse over hele landet.